dag skal vi lage flikkflakkvafler, kyllingwraps og pingvinegg. Hei, velkommen til første episode av Stian og Theo lekematen. Jeg er Stian, og jeg er pappaen til han her, som heter Theodor, og det er også vi som skal lage all maten i denne serien her, og hvorfor det? Fordi at vi liker å lage mat sammen. Vi synes det er kjempekoselig, og vi har lyst til å inspirere dere til å gjøre det samme. Og vi skal ikke lage så veldig fancy mat, heller. Nei, den maten vi lager kan både voksne og barn lage. Ja, det er jo liksom hele poenget. Det eneste kravet vi har til maten vi skal lage, det er tre ting. Nemlig at maten skal være smart, god og gøy å lage. Vi kommer nok til å lage litt usmart mat innimellom også. Vi må jo være lov til å kose seg av og til. Men mesteparten av maten kommer til å være smart. Og det første jeg tenkte vi skulle utfordre hverandre på, det er å lage matpakke. Du har jo fått matpakke av mamma og pappa, enn så lenge. Vi har laget nesten alle dine matpakker. Men nå skal plutselig vi lage dobbelt så mange matpakker. Hvorfor det? Fordi at min lillesøster Erika, hun begynner første klasse. Ja, så derfor så tenkte jeg at vi kan ha litt konkurranse. Du lager en matpakke, jeg lager en matpakke, og Erika bestemmer hvilke hun synes er best, og som hun har lyst til å ha med seg på skolen. Og den hun ikke vil ha med, den tar du med på skolen. Er det greit? Ja. Da har vi en plan. La oss starte. Det første jeg skal gjøre er å rett og slett lage noen hardkokte egg, for jeg vet at Erika elsker hardkokte egg. Og da er det et lite triks. I stedet for å bare koke ett egg, så koker jeg mange, fordi at hardkokte egg holder seg minst 10 dager i kjøleskapet. Det andre trikset er å koke opp vannet først, for da har du full kontroll på hvor lenge egget skal koke. Og jeg liker at det er litt sånn smile inni, at det er litt sånn mykt helt inni, og da er det 9 minutter som gjelder. Jeg tenkte å lage en liten kyllingwrap til Erika, rett og slett fordi at vi har jo ofte en del sånne igjen etter tacoen på fredag. Og så hadde jeg også en kyllingfilet som var ferdig stekt, som vi heller ikke har spist opp, så kan vi bruke den. Det er rett og slett å smøre på med smør. Sånn. Så liker hun litt hvitost, toppers, også noe strimler med kylling. Og så en veldig søt liten mini-agurk. Super enkel å lage i staver. Og så er det gode gamle brettetrikset. Se på den da. Der var den klar. Skal du lage fruktspiserenge da, Theodor? Ja. Ok. Show them how. Først tar jeg et grønt eple, så en blåbær, så en banan, så et rødt eple, så en drue. Passer perfekt. Jeg skal prøve å lage en veldig smart liten figur med denne her. Skal jeg da bruke et sugerør på å prøve å lage noen øyne? To øyne! Da må vi ha en kanskje en liten nebb. Jeg har jo da egentlig laget en liten variant her allerede. Det ser ut som da, en liten pingvin eller noe sånt. Og da, hva mangler vi da? Et slags hanekam, eller? Jeg har fått en liten hart. Og så må den jo selvfølgelig ha noen vinger. Altså hvis ikke han kommer igjen her, sikrer seieren, så vet ikke jeg, altså. Og så er det jo så gull, men bare sånne små, deilige grønnsaker som man kan spise. Akkurat sånn som de er. Nå skal jeg lage Theodors flikkflakkvafler. Jeg har puttet opp i 2 egg, som dere ser. Så skal jeg putte opp i en skvett med melk. Så pisker jeg det. Så putter jeg opp i 2 brødskiver, som jeg har skjært opp i terninger. En spiseskje med solsikkekjerner. En halv vårløk, som jeg har finhakket litt. En kvart teskje med vaniljesukker. Og en klippe salt. Og så rører vi igjen. Nå lar jeg dette stå i noen minutter til det blir deilig og fint. Så skal jeg skjære hjerter ut av skinkene til å legge oppå vaflene. Se, nå har røren blitt en deig. Nå skal jeg steke flikkflakkvaflene mine. Det ser veldig bra ut, altså. Vaffeljern. Theodors flikkflakkvafler. En der. Og to. Dette er spennende, da. Jeg så på figuren din. Jeg er litt sånn her spent, jeg også. Det blir omelettvafler. Det ser helt fantastisk ut. Det ser ganske bra ut det her, da.
En. Skjei! Altså... Nå har ikke hun sett dette, men... Dette var en god idé, Theodor. Så skal jeg putte på vaflene. Ok. Skal du opp på Erika? Erika! Ok, jenta mi. Kan du komme rundt her? Så kan du få lov til å se på de to matpakkene som vi har laget. Hvilken har du lyst til å ha med på skolen? Den. Hvorfor det? Nei. Du vet ikke. Synes du den så best ut? Så du går for den? Den har... Tiden på laget! Jeg elsker det! Da ble det altså flikkflakkvaffelen som vant, og denne du får lov til å ha med deg på skolen. Mens Theodor, han må ta med min... Den er morsom! Ja, var den morsom? Jeg laget den her, tenkte at den her kom til å ta seieren, men da ble det du da som tar med den på skolen. Du, det var første episode av Stian og Theodor leker med maten. Var det gøy? Det var utrolig gøy. Ja, det var det. Jeg koset meg skikkelig, selv om jeg tappte for flikkflakkvaffelen. Herlig! Jeg fikk dere også å smake. Kan jeg få smake litt på flikkflakkvaffelen, så det ser så god ut? Ja, ikke mye. Ha det bra! Ha det!